Hei! I dag tenkte jeg skulle vise hvordan man lager luftmasker. Så det første du gjør da, er at du lager en løkke. Sånn. Så tar du eklenåla inn i løkka, stramme til. Og så tråden over, og drar den gjennom. Da har du laget en luftmaske. Tråden over, og drar den gjennom igjen. Og sånn kan du gjøre da, til du har så mange du trenger. Og hvis du lurer på hvor mange luftmasker du har lagd, så kan du telle de sånn her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og da teller jeg rett og slett den buen på den ene siden, bare. Og sånn lager du luftmasker. Det er kjempeenkelt. Og så kan du hekle videre. Men her har man altså luftmaskene.